V75 Bonanzaen, den ruller videre, og 30. desember så er turen kommet til Bjerke travbane, og vi skal vurdere favorittene her i Vinn eller forsvinn. Stian, Anders og Hasse er på plass. Hasse, du har fortsatt på deg julegenseren. Ja, det igjen et par dager ennå av jula, så velger å la han sitte på enn så lenge. Det bra. Skal vi bare gå i gang, gutter. Første avdeling, det sprint, og det tre Savannah Bee som favoritt sammen med årets landskjempion Eirik Høytomt. Ja, en god hest som rask og har et fint spor, men jeg inne på at nummer 2 Ronny Brandt kan klare hest mot hest og holde Savannah Bee ut, og da tror jeg at Savannah Bee en sårbar favoritt. Min favoritt i løpet 2 Ronny Brandt, som var meget imponerende sist, men det flere gode formsterke hester i første avdeling som jeg skal dekke opp. Det et vidåpent løp V75 1. Jeg ikke sikker på om Savannah Bee vinner løpet om hun får tet heller. Hun fikk jo teten på Bjerke sist og var helt sjansløs. Nå slet hesten med forkjølelse i det løpet der og var ikke på topp. På sitt aller beste kan jo selvfølgelig Savannah Bee vinne et sånt løp fra tet, men det løpet er vidåpent. Det finnes omtrent ikke kapp i løpet. LDS Streamcatcher var bra på Bjerke nest sist, og han var ikke like god på Jarlsberg sist. Da var han sånn litt ruglet i aksjonen. Fire Marsetti har vært like god som Savannah Bee i løp tidligere, men holder vel ikke noe kjempeform for tiden. 7 Supporten Kindness, veldig rask fra start, god hvis han får spare spin i det lengste, vant enkelt på Biri sist, og så har vi 12 Lucky Vega som kanskje den beste hesten i feltet, men den står i spor 12, et meget bra spilleløp. Ja, Savannah Bee ingen banker heller for meg, og kommer til å gardere bredt i V75-1. Spiller ikke uten to hester som må tidlig på kupongen. Det en LJ Streamcatcher som jeg tror kan klare å svare ut Ronny Brandt. Han veldig rask bak bilen, LJ Streamcatcher, når han fungerer. Han behandlet siden den siste starten. Øverst i raden så sprang han 11-9 når han var med på en del kjøring innledningsvis bak Viking Arrow tilbake i sommer. Den andre hesten som må tidlig på kupongen, det 6 William Tinghøy sammen med Ola Mikkelborg, var ute under Aksel Jensen-dagen på Bjerke sist og leverte en veldig sterk siste 700 meter etter at han fikk litt problemer i den nest siste svingen, så 1-6 må tidlig på. Guttene dekker opp litt i den første avdelingen. Nummer 1, Tysværloke, det favoritten i den andre. Veldig offensivt kjørt sist fra Sport 12, kom seg til tet, men klarte ikke holde unna. Hva tror dere denne gang? Det litt sjansartet for Tysværloke med spor 1. Han jo rask fra start, men jeg ikke sikker på at han går feilfritt startsiden ned, og da kan hesten fort reise i galopp, så det ingen banker. Jeg tror på 2 hester her, 3 Gjerdin Esko som holder flott form, samt 4 Prins Philip som i sitt livsform gjorde et kjempeløp på Biri sist og var uheldig da, som tapte etter å ha galoppert, men avsluttet veldig solid. Så 3 og 4 mine objekter, 5 dagstøver har satt stengt i det samme løpet, og så har vi 12 Skjermelden som fått løp i kroppen, men var mye dårligere enn Prins Philip i samme løp sist på Biri. Vær så god. Ja, Tysværloke, jeg lar det stå til. Det galopprisiko til å begynne med, men jeg så Geir Flåten teste han litt i et hurtigarbeid. Eller han kjørte intervaller i banen og så rett og slett voldsomt fin ut. Å kjøre alene og i et felt er to vidt forskjellige ting, men han var spennstig og fin og så rett og slett dunderfin ut. Så jeg tror han vinner, men jeg ble mektig imponert av 4 Prins Philip på Biri sist, men Tysværloke han står alene for meg. Er det sånn at han mye bedre når han slipper de piggene som han måtte gå med sist? Det noe trener og eller Paul Kristiansen sier at han det. Jeg vet faktisk ikke om de kjørte dette hurtigarbeidet med eller uten. Jeg tror faktisk at han gikk med og alene da, så sånn strålende ut. Ja, det var sånn som han fungerte sist, men jeg sier til at jeg trykker rødt, for jeg tror han har en veldig bra vinnersjanse feilfritt, og hvis han fungerer som han da har gjort i startene før. Anders har innom 2 gode objekter, 3 Jervin SK, 4 Prins Philip. Jeg vil også ha med 10 Stensvik Martin, som har fått et løp nå etter noen ukers pause i kroppen, og har gjort flere gode løp gjennom hele denne høsten. Nå slipper han å gjøre mye av denne jobben selv, i hvert fall innledningsvis, og har jo også fått et veldig fint spor nå med tanke på at 9 Eikmann er strøket. Da går vi videre til den tredje avdelingen. Vi får en stor favoritt her i 5 Sheriff Bee, som kan ta sin tredje strake seier. En hest svenskene kanskje kjenner bedre enn oss nordmenn, men regner med dere vet litt om. Ja, vi har sett de siste løpene, og jeg har blitt imponert av Sheriff Bee. Kjørte seg det på Ferjestad sist og vant på en suveren måte her, uten møteren enkel motstand. Jeg tror Sheriff Bee ender opp i tet, og derfor har hesten en kjempesjanse til å lede hele veien. Nummer 3, Princess of Love. Veldig kjapp fra start, men stoppet fra tet på Sørlandet sist, og vil nok helst ha et ryggløp. Så 5 Sheriff Bee, det tror jeg omgangens beste banker. Enig med Anders, toppsjans for tet hele veien for nummer 5 Sheriff Bee.
Jeg kommer til å gardere. 5 Sheriff B. Jeg kan være inne på at han må gjøre alt selv her nå, at han kan havne i dødens. Amanda Robertson, 2 Love Spin, har jo vært veldig lysten på å kjøre i T tidligere, og også gjort det. Tom Erik Solberg, 3 Princess of Flow, det samme. Jeg leser at den hesten kanskje skal ha rygg i dette løpet, men 12 Twain B, jeg har blitt imponert av det hesten har gjort på Forus og Bergen Sørlandet i sine siste starter. Blir det litt feil for Sheriff B, så tror jeg fart, i hvert fall at 12 Twain B kan rekke fram til slutt. To grønne på Sheriff B, Hasse garderer. I den fjerde avdelingen så er 7 Villas Kato favoritt. Sto med 4 strake, galopperte fra start i tåka sist, men opphentingen den var bra. Blir det grønt her? Ja, det gjør det. Enormt sist, bedre enn Pavo din fra likestart i samløpet sist, og inntrykket sist, det var helt vilt. Han nå går ned en klasse motstandsmessig, og dette løpet, det vinner han. Ja, gikk enormt bra da Villas Kato. Jeg trodde ikke at han var så god rett og slett. Han hadde jo alt for tøffe forutsetninger og ble nummer 2 og nærmer seg Pavo din og går et bedre løp. Han slår Tysvær-Loke og her har han et veldig billig løp på papiret. Det er nummer 3 Snurten og det er 1 Vildsolen som kanskje er de 2 verste imot, men jeg tror at Villas Kato har en veldig god mulighet til å vinne. Jeg er helt enig i det som er sagt. Villas Kato på det han gjorde sist og på det han har gjort før, så skal han rett og slett bare ha en veldig bra vinnersjanse. Dagens beste banker helgrønt på Villas Kato i den fjerde. Så går vi til den femte avdelingen. Det er sprintløp og 1 Riordan Kronos. Kan han lede hele veien her? En hest som trives på sprint? Ah, det er jeg ikke så sikker på. Han kan nok få tet, men om han vinner løpet er jeg mer tvilende til. Jeg tror det kan komme en tidlig nyttårsrakett i nettopp V75-5 og setter de meste av pengene mine på 9 Facebook, som var strøket etter den siste starten. Litt problemer med en hov har jeg lest meg fram til. Men på det han har gjort tidligere i Nederland og de 2 løpene han har gjort i Norge, Kolne sier at dette her er en ordentlig hest som man forventer seg mye av fremover. De kjører litt innledningsvis der fremme til å begynne med, så kommer de i Facebook og tar det til slutt. Det blir rødt på Riordan Kronos. Det er en grei favoritt. Det er hesten som stengt i finalen sist og så bra ut. Sprint og spor igjen, fine forutsetninger. Stengt i det samme løpet var også 4 Ronato som også må med. 3 Pato som med en solid avslutning sist. Facebook må jo selvfølgelig med nummer 9. Og 6 Superbull. Kanskje han er litt bedre nå med løp i kroppen, men det ble vel ikke sånn kjempeimponert sist. Ikke et greit løp. Da et åpent og fint spilløp, og det er alt for lite spill på 4 Ronato i hvert fall. Ut fra løpet sist 4% av innsatsen på den, det er lite. Han er i toppform i Riordan Kronos, og det er en vinnerkandidat. Jeg er enig med garderingshestene til Anders, men du skal også ha på nummer 8 Peder Mykla. Sporet er dårlig, men hesten er god, og formen er fin. Kort tale der. Da går vi til den sjette avdelingen. Et hoppeløp for kaldblodshester. Det er veldig jevnspilt her mellom 5 Arvesøl og 6 Tronstorila. 5 Arvesøl er hesten dere skal trykke på. Ja, den er for ustabil til å være noe alenespill. Det er en vinnerkandidat sammen med nummer 6 Tronstorilla som har strålende form. Jeg synes nummer 8 Frøken Faxe har et fint løp på papiret nå. At hun står uten flere seier i raden, det er egentlig litt bob-bob. Hun har vært knallgod i lang tid, og det er vel kanskje førstevalget mitt i løpet 8 Frøken Faxe. Ja, jeg kommer også til å sette Frøken Faxe først, selv om den ikke slo Tronstorilla sist fra lignende forutsetninger. Jeg var kanskje litt skuffet over Frøken Faxe. Jeg synes hun har vært bedre i startene før det, men jeg tror hun er best rett og slett. Og det er i hvert fall et bra spill hvis oddsen er den samme når vi skal levere spillet som akkurat nå. Det er første valget. Ellers så er det sånne løp som dette her. Det går utredning på kryss og tvers, og de slår hverandre litt innimellom alle sammen. Tante Ragnhild er 20 meter dårligere ute, men for henne så er det ikke så gærne forutsetninger med å stå alene bak det. Bruker og trenger litt tid på å legge seg til, og var veldig god på speed. Et bra spilløp dette her også. Ja, enig i det, og vil komme til å bruke en del penger i V75-6. 8-12-5 er vel egentlig ranken min sånn til å begynne med, men en hest som jeg vil varsle litt for, det er 7 Lille Ronja. Fjerde sist på Biri, 5. november, har det pratet om Vintilla-travet, og hun var veldig hardt ute mot Teknodin og Teddygutten Støen. Så har hun fått tøffeløp etterpå, galoppert døden sist mot Rindekvikken, dødens gangen før der. Første spor på 20 meter her nå, går voltestart bra, så trenger det ikke å bli feil at hun kan i hvert fall få en snillere reise de første 100 meterne, og det kan løse seg, så kan 7 Lille Ronja være skrellen. Guttene dekker opp litt i den sjette avdelingen. Da gjenstår finalen et eliteløp, og to Patricia Hastrup er favoritt. Klarte ikke å holde unna for Pebbe Simone sist. Klarer hun det nå?
Ja, hun kan gjøre det. Hun er en helt vinnerkandidat to Patricia Astrup, men sånn som tre specialen Voi var sist, når han bare ble piggere og piggere underveis i løpet. Nå er det en halv runde kortere for Kolle Høytom på utsiden av seg. Hva gjør han egentlig da hvis specialen Voi blir veldig hissig der? Specialen Voi har vinnersjanse. Han var jo veldig god sist, leverte kanskje karrierebeste. Fire Pebble Simoni satt fast i det løpet. En hest som jeg synes gikk veldig bra i løpet som Specialen Voi vant, det var Denise F. Boko som satt i køen i tåka underveis og gikk jo veldig fort ned oppløpet. Blir det tempo i dette sprintløpet, som ikke er noen fordel for det fem Denise F. Boko, så tror jeg at hun kan rekke fram til slutt. 8 Win Me Credit, siste hesten på min kupong. Det krever en del kryss i finalen. Patricia Astrup som ble hentet på Biri etter å få dirigere av Pebbe Simoni. Det sier seg selv at vi kan ikke spille hesten Banker nå. Kolle kan komme litt i trøbbel her hvis han skal kjøre i tet med Patricia Astrup hvis Specialen Voi fryrer seg opp på utsida. Det kan bli litt for tøft tempo. Specialen Voi enormt bra sist. Remel Lamarck satt stengt i det løpet. Sasse har vært innom Dennis F. Boko som er et spennende spill. 8 Win Me Credit. Et bra spilløp dette her, og jeg synes vi har en litt svak favoritt. Jeg er enig. Toppnivåene er jo voldsomt, men Anders nevner løpet på Biri hvor hun tappte for Pebbe Simoni. Det løpet burde hun strengt talt ha vunnet. Hun har vært i form lenge, og jeg er litt tvilende til henne. Jeg synes 9% på nummer 8 Win Me Credit, det er et ganske bra kjøp, selv om sporet er dårlig for hans del. 4 Pebbe Simoni, han er avhengig av å få ryggløpet sitt, men får det, så står også han på 9,8%, og han er bra. Det må garderes bredt i siste avdeling, og det er noen få kapp 7 Beaks News er ute i sitt siste løp. Han vinner nok dessverre ikke. Ja, en ting da, som vi kan nevne er jo at Robert Berg, som vi vel nesten ikke har nevnt noen av oss, kommer til Bjerke nå. Han har flere hester som tidligere har vært veldig avhengig av å gå uten sko. De har ikke hatt lov til i Sverige nå en månedstid. I hvert fall 8 Gold Toma i V75-1 har stor fordel at han kan rive av noen sko. Det kan han mest sannsynlig da, på Bjerke denne omgangen her. Bra det. Vi tar en titt på oversikten. Der kommer den. Det er grønt fra Stian på Tysværloke, grønt fra Stian og Anders på Sheriff B, og så er det helgrønt på Villas Cato i den fjerde avdelingen. Deretter 3 rød og 3 bra spilleløp, som du sier, Anders. Mange bra spilleløp her. Det kan bli store penger. Det kan bli store penger. En veldig fin omgang, og det så vi jo på Momarken i den siste fellesomgangen som vi arrangerte, og at det ble penger, bra penger på en rekke som egentlig det gikk an å løse. Bra det. Live lørdag, det er klart fra 16.30 på fredag. Live lørdag på en fredag. Øyvind Grøstad, han er gjest, så det må dere få med dere. Lykke til med alle bonanza-spill og på gjensyn.